Klar. Nei, jeg drar med og henter veska, så da kjøper jeg noe til kiosken. Gå inn, da. Trenger vi den, da? Hæ? Trenger vi den? Ja, det kommer. Jeg er oppe i dag, da. Jo, men... Ja, ja, men hvis det kommer... Jeg tror Samuel kommer. Jeg tror det kommer folk. Tror du? Ja, jeg tror det. Fordi alle er så lei av... Det har vært innkjøring i lenge, og jeg tror mange vil starte sesongen i dag, da. Jeg tror ikke det kommer, men Samuel kommer. Og Jon, han skal gjøre noe så spektakulært som å gå på ski i dag. Han kommer til å gå på trynet og skade seg da vel. Nei, har jeg fått en skade her, vet du. Sist søndag. Skikkelig skade, vet du. Men ingen...